Ja, det er pære! Jeg glemte å si at jeg må si tusen takk for at jeg fikk lov å være her. Jeg fikk akkurat tekstmelding at datteren min har fått omgangssyke, så igjen, tusen takk for at jeg fikk være her. Det har vært litt lite julestemning, og det er jo julefeiring vi er her først og fremst for, eller ikke det? Jo. Ok. Ja. Ikke sant? Så jeg tenkte jeg skulle spille min egenkomponerte julemelodi. Den heter God Jul. Det er så bra, det. Det er så bra! Nei, og den er veldig enkel, så dere kan være med å synge også. Den er laget av en idiot for idioter. Så den er helt idiotsikker. Start playback. Men jeg skal spille også, altså. Så skal jeg få vekk koret mitt her. Jeg vil gjerne gutta fra torsdag kveld fra Nydalen, så har han en sykepleier. Ja. Kast dere på hvis dere føler for det, hvis ikke. Det er det. Oh, yeah.